Hei og velkommen til Grand Theft Auto, samfunnet sin YouTube-kanal. I dag tenkte jeg skulle gå litt gjennom creatoren, hvordan du lager plasserer checkpoints, ikke plasserer, men helst endring av checkpoints og så videre. Og tar meg av litt hvordan du skal lage store, høye ramper. Og hvordan du bygger ting over vann, eller sjøen. Og ta inn liten kjapping, hvordan du viser over hvordan du bygger i midler og bygninger, for eksempel tak og sånn. Ja, som jeg står der select, altså runding. Det er på grunn av at jeg har import PlayStation 3. Det har egentlig ingenting å si for dere egentlig da, det er bare så at dere vet at det er ikke noe feil sånn sett, det er bare at runding og X har byttet plass for meg av en eller annen grunn, det er Japan det. Men sier ikke jeg om det, men jeg tenkte jeg skulle vise bare kjapt hvordan vi setter opp checkpointer, hvordan vi tar oss av hopp. Jeg bare lar den heller på mens jeg forklarer litt her. Og ja, hvordan du endrer checkpointene, og hvordan du legger til checkpointer i midt i, hva skal jeg si, ferdig reis hvis du føler du mangler en checkpoint eller... Da venter du til den streken er gule, så trykker du ned på. Bang. Så, da fikk du en ekstra checkpoint, sant? Og det er ikke verre enn det. Så hvis jeg sletter den, legger til en ny en der. Pass på at det er gule strek først da, og så kan du plassere den. Og så kan du redigere den uten at du sletter den. Jeg vet bare, det er mange som har hatt en god del spørsmål til både meg og RKH87 angående det. Og noen av de andre admene i Grand Theft Auto samfunnet. Så vi tar bare en kjapp, hva skal jeg si, how to, tutorial, you name it, kall det hva du vil. Det er bare en sånn. Det var noe vi kom på når vi satt og snakket en kveld, at hvis de har lyst til å lage hopp, eller lurer hvordan vi gjør det, eller kan vi sende linken til denne her, og hvis det, dere har noen venner som lurer på det, hvordan dere lagte det, eller... Dere synes det er vanskelig å forklare gjennom både telefon eller gjennom alt slags. Send link til denne her, så kan vi se om en gang. Så nå har jeg jo begynt på rampene da. Jeg bare plasserer de sånn som vanlig, jeg. Og så begynner jeg å bytte over til electrical box på... Så rett på siden av, eller maskineri og electric box. Den er rett på siden av rampen. Venstre. Så setter jeg den på tuppen etter jeg har luftet den opp. Først plasserer jeg den, så lufter jeg den opp, så setter jeg den. Jeg ikke plasserer den engang, jeg bare venter. Bare en fin på tuppen av rampa. Når den er på tuppen av rampa, så er det fort. Venstre, høyre, mens jeg trykker på X-en. Og da til slutt så blir den godkjent til å være plassert på rampa. Så da har jeg sett ut en humboxer her nå, bare for å ta det fort ferdig her. Det er ikke alltid lett å komme inn den teknikken, og jeg vet det er mange som sliter litt med det. Men øvelse gjør mester, sier jeg. Det kan ikke si noe annet. Jeg beklager, men jeg er litt forkjølte, så... Ja, det kan hende det blir noen smålige pauser inn i midler her, da. Men som sagt, så kan dere sikkert se her nå at... jeg setter den på tippen. Kan plassere den, men det er jo ikke det jeg vil. Jeg vil ha ramper plassert der, så er det egentlig ikke lov. Så da er det fort vekslet fremdeles. Jeg viser mange ganger, bare for å vise at, ja, du kan bygge høyt også. Og du kan sette, jeg tror det er, jeg må se, jeg er ikke så mange som makser nå i høyden, men jeg tror det er, lurer på om det er 6 i høyden som er maks, jeg er ikke sikker. Men jeg tror det er 6 i høyden som er maks med denne metoden her. Med den elektrikerboksen. Rett og slett men så er det en annen måte også. Du kan gjøre enda høyere hopper. Nå ser du nå. Så. Det blir der den sjette rampen min der. Og da kan ikke jeg ta høyere. Rett og slett, jeg kan bare ikke. Ikke med den metoden her. Da går jeg til en andre metode. Som funker bedre når det gjelder å bygge rett opp ramper.
Den kan du faktisk bruke til å lage looper og alt, men da må du snu bare kamera og gå tilbake siden og treffe perfekt på en sånn sweet spot der. Sånn som jeg gjør nå med den, så setter jeg den der. Og så er det fortsatt. Rett over til hopp, mens jeg trykker på X-en. Og det er... X-en er din venn på dette her. Du må være glad i å... Hva skal jeg si? Fort frem og tilbake. Her er det ikke frem og tilbake, for her handler det om ett trykk. Klarer du ikke? Tilbake. Prøv igjen. Sant? Altså... Jeg er bare ganske heldig av en gang, altså jeg har gjort det litt mange ganger i siste. At jeg har fått inn i knappen, på en måte. Og... Den har en begrensning. Jeg tror det er faktisk to i høyden lengre enn... Jeg er ikke sikker, jeg tror det er to eller tre i høyden egentlig. Men, glem det. Nå skal jeg vise bare hvordan du får litt, hva skal jeg si, bedre ramper for superbilene, spesielt Turismoen, Centornoen og så videre og så videre. Centornoen og Turismoen og det, den har et problem med den type rampene, at helt i begynnelsen av ramper så er det ikke sånn krasje. Det er ikke sånn treffer en betongklump som fyker rett opp, eller rett bakover, eller sies lengst alt. Det er sikkert på grunn av fronten er alt for låge, men jeg har dritt i det. Derfor har jeg funnet denne metoden her. Det er ikke jeg som har funnet den. Jeg har bare sittet en plass. Husker ikke helt kort. Jeg tror det var en andre en som jeg kjenner seg eller på med dette her, som viste meg en metode, og det funker. Jeg har ikke hatt problemer med superbilene etterpå. Her er det bare å flytte, du går på de tre nederste rampene, og flytte de til du ser akkurat denne begynnelsebjelken. Og så at du hopp 1 er over hopp 2, hopp 2 er over hopp 3, hopp 3 er så vidt litt over hopp 4. På en måte, altså, etter det, hopp 3 går ikke under hopp 4, hopp 2 går ikke under hopp 3 for eksempel. Det er det. Så da tar vi oss her bare, hopper jeg rett over på å lage det på hvordan jeg skal bygge ting på sjø og vann. Her er det bare å sette ut noen ramper, og så er det ikke den feilen her. Jeg tenkte jeg skulle bare vise dere at det ikke setter ramper feil vei, for da får du bare et brettere hopp. Snu ramper så går omvendt av vannramper. Så er det det samme igjen. Velg maskineri, bang, bang, frem og tilbake. Venstre, høyre, mens du trykker på X-en. Det trenger du faktisk ikke gjøre på den andre da. Det var bare jeg som gjorde en liten feil der, men det var faktisk ikke så vant med å gjøre det på den måten. Du kan bare sette de sånn, som du ser nå. Så blir den helt beine, helt i vater. Så, men da setter du ut en til på sjøen der. Sett den. Gjør han bein og fin oppe der. Så er det frem og tilbake med maskineriet. Dette er bare et lite triks på hvordan du kan bygge i luft og alt. Du kan faktisk bygge rett oppe hvis du vil. At du stopper ikke der, men det er best å gjøre det når det er... Du skal bygge ting på sjøen, si. Bygg det sånn at du har det sånn sted, for da har du det beint, og er det helt... Null problem på en måte, da er det lettere å... Bygge ting sammen og alt etterpå. For... hvis ikke kan du... Må du stresse med ting og ting av og til. Så... Men, vi kjører det jo sånn. Som du ser, så bare setter jeg ramper rett opp av andre gangen. Så da ble det beint og fint. Fire vannramper og... Ja. Det er jo... 8 vanlige ramper opp og der igjen. Så det er jo en god del props brukt med en gang, men det kan du slette etterpå da. Jeg gjør ikke for å vise hvordan jeg har gjort og hva jeg gjør hele veien. Så derfor sletter jeg det ikke med en gang. Så her er det samme. Gå til disse nærme konteineren som går an å sette opp på. Så er det veksla venstre, høyre, frem og tilbake, ser du. Og det gjør jeg hele veien ut bort gjennom til andre siden nå. Oi. Så det er bare, det er ikke noe annet jeg kan si, egentlig, når det gjelder det, altså. Det er sikkert mange som sier, ja, men det er jo glitch. Ja, men greit nok. Men,
på denne måten her, så kan du lage faktisk det du fantaserer om på en måte. Du kan, du har mer kreativ frihet angående å lage race, death matches, all slags ting. Du kan faktisk lage, du har litt mer frihet med denne metoden her, at restriksjoner i forhold til Rockstar sine ting, altså. Og sette et hopp der og et hopp der, og så blir det fort. Altså, jeg sier litt likt hele veien, hvis du holder på med det. Men hei, spliker det, så gjør det sånn. Altså, Rockstar har jo lov til, så jeg skal ikke ta vekk glitcher, så er jeg kjekke og interessante som jeg liker. Og denne her, det er jo ikke gamebreaking dette her. Dette her er jo kun inn på selve reisene, det er jo ingenting. Det er jo ingen så øydelige gameplayen til noe på dette her. Du lager bare litt mer kreative race enn andre redene. Jeg skal vise en andre metode som du kan bygge videre på. Da kan du plassere ting inni containeren. Så. Og da tar du sandsekkene, eller sementsekkene. Det pleier jeg i hvert fall å bruke. Og så er det veksler venstre, høyre til du treffer containeren igjen. Hvis du har lyst til å bare lage på den måten. Det går an, ser du. Du trenger ikke lage ramper langt ut gjennom for å lage det fint. Du bare sett sandsekker eller sementsekker din i. Veksler venstre, høyre til du treffer på containeren. Og da kan du bygge langt ut gjennom. Du kan lage gedigne plattformer med containerer hvis du har lyst. Jeg har jo tenkt å vise litt hvordan du lager lite hopp med det også, bare for å vise. Sånn, da setter du et hopp der. Så er det container igjen, egentlig, sånn sett. Men først setter du hvordan han viser det, og så velger du sandsekken igjen. Og så veksler du. Da skal det i teorien funke som et lite hopp, egentlig. Sånn ser, så blir det, går den under. Så får du et lite hopp der i konteineren, med en gang. Så. Og da bygger jeg i luften, egentlig, rett og slett. Jeg bygger i ingenting. Jeg har ingenting under, det er rett og slett fantasien som lager, sant? Og her viser jeg bare hvordan jeg gjorde det da, bare for å vise. Nå tar vi og bygger litt opp et tak. Det viser jeg bare for å vise, rett og slett. Her er det samme metoden som sist. Venstre, høyre, mens du trykker på X-en. Og så setter du konteineren og sånn. Hvis du ikke har lyst til å bruke så mye props, slett den ene i midten hver gang. Da får du to, så henger de sammen. Men pass på da at du kjører den veien der det går nedover, ikke andre veien, for det går opp.